Da er det tid for å komme i gang og bruke GeoGebra. Det første som møter deg er denne skjermen her, når du starter å bruke programmet. Da har du et stort felt her, som heter grafikkfelt. Det står her oppe. Og så har du til venstre her algebrafelt, som står der. Og så har du helt nederst, her står det skriv inn. Det er inntastingsfeltet, der du kan skrive inn forskjellige kommandoer. Øverst oppe så har du en rekke med nedtrekksmenyer her, og det er noe samme typen som på veldig mange andre dataprogram. Så er du under her, det er også en rekke med menyer. Når du holder musemarkøren over, så ser du hva de inneholder forskjellige. Du kan jo kalle det bokser eller menyer eller forskjellig. I hver av disse boksene så er det en liten trekant nede i hjørnet. Og klikker du på den, så får du en undermeny under hvert av disse her. Her er mange ulike funksjoner, jeg skal vise mange av dem etter hvert senere. Men her har du i alle fall oversikten. Det første jeg bruker å gjøre når jeg skal begynne å gjøre noe jeg gjør bra, det er å lage til grafikkfeltet, alt etter hva jeg skal drive med. Nå er det noen akser her, første og andre akser som du ser. Hvis jeg skal tegne trekanter eller spegle om en linje eller hva som helst, så trenger jeg ikke aksene her. Da er det lettest å høyreklikke, og her står det akser, ta vekk. Det samme gjelder rutenett, det kan du få på, og hvis du har akser og rutenett sammen, så er det noe veldig greit når du skal jobbe med for eksempel koordinatsystem, eller tegne en funksjonsgraf, eller mye annet. Noe annet som er greit å få orden på med en gang, det er innstillingene. Hvis du går opp her på menyen innstillinger, så kan du gå på skriftstørrelse. Den er veldig grei å ha litt stor, kanskje 18 eller 20. Da ser du at alt blir litt større. Taler langs aksene her, og du ser lettere ting, rett og slett. Så det kan være greit. Språk kan du velge. Norsk, det er naturligvis nynorsk som jeg anbefaler, men du kan velge. Og litt forskjellige andre ting. Vi skal ikke se mer på det nå. Og så er det lurt å lagre innstillinger. Og hvis du gjør det, så vil da skriftstørrelse og språk og alt sånt være lagret, så du slipper å endre det hver gang du starter programmet. Så da er du egentlig klar til å begynne å gjøre ting.